Annuitetslån. Et annuitetslån tilbakebetales ved like store, altså konstante, terminbeløp ved hver terminbetaling gjennom hele nedbetalingsperioden. Det betyr at det her er konstant. Og vi bruker det som notasjon at det her kaller vi bare K, uten noe indeks. Så det betyr at i begynnelsen så betaler vi mye rente og lite avdrag. Og etter hvert som vi betaler mer og mer avdrag, så vil renta avta. Så etter hvert som tida går, så vil denne avta. Og avdraget vil øke. Det er det som er situasjonen når vi altså har et annuitetslån. Og i forbindelse med annuitetslån så behøver vi blant annet renteformelen og nåverdien. Og renteformelen utgjør et ledd i en geometrisk rekke, og derfor er det naturlig å introdusere renteformelen og nåverdien i dette avsnittet, altså under geometriske rekker. Når vi har et eksplisitt uttrykk for renteformelen og nåverdien, så kan vi også utlede et eksplisitt uttrykk for følgende størrelser. Oppsparingsannuitet, nåverdi, terminbeløp og rentebeløp. La oss se på disse fire størrelsene og prøve å lage oss noen huskeregler for notasjon. S står for sparing. Det er en god huskeregel at S for sparing. An er åpenbar notasjon for annuitet, altså oppsparingsannuitet. Og N, det henspeiler på antall terminer. Så det er den oppsparingen vi har, summen om du vil, oppsparing etter N terminer ved annuitet. Det har altså denne notasjonen. Nåverdi ved annuitet kalles K0. Og nullen, det betyr at det er ved null terminer, altså her og nå. Det er ikke ved én termin, ikke ved to terminer, men det er her og nå, altså etter null terminer om du vil. Det er en huskeregel på å huske hvorfor K0 er assosiert med nåverdi. K uten noe indeks, det er terminbeløpet ved annuitetslån. Og det kan vi huske på ved å se på den her, at den her er jo konstant for alle terminer. Dette er terminbeløpet når vi har annuitetslån. Og derfor så er den på en måte tidsuavhengig, eller terminuavhengig, om du vil. Derfor så har ikke den noe indeks. Det er en måte å huske på at K uten indeks er assosiert ved terminbeløpet ved et annuitetslån. Den siste størrelsen er altså det totale rentebeløpet. Og R står for rente, og N igjen er til at renta er selvfølgelig terminavhengig, hvor mange terminer er det vi summerer over og betaler rente på. Så RNN har da en betegnelse for rentebeløpet etter N terminer i et annuitetslån. La oss se litt nå på den oversikten som vi så på i en tidligere video. Og her er altså renteformelen. Den skal vi se på i en neste video. Men når vi har renteformelen, som er altså assosiert ved en geometrisk rekke, med andre ord et annuitetslån, så er det flere andre størrelser vi kan utlede. Og det er det vi nevnte nå i forrige ark. Det var disse fire størrelsene. Oppsparing, nåverdi, terminbeløp og rente.